Ok, her fortsetter vi med fysikkolympiaden 2012-2013, og fortsetter fra oppgave 6. Vi ser hvor vi havner den da. Jeg har en liten sånn jukselapp her. Men det er snakk om to klosser da. En med massen M, og en med massen 2M, og de er forbundet med en snor. Og den snora, den tåler en viss kraft. Den kraften kan vi jo tegne inn her da. Og så kan vi kalle den F, og så skal vi si at F, den kan maksimalt være 10 newton. Og vi vet at hvis kraften F virker fra snora på den klossen der, så må kraften F også virke på den andre klossen. F på en måte der. Ok, kraften F, det gir den klossen med massen M en eller annen akselerasjon. Og den andre klossen her, den må også ha den samme akselerasjonen, det vil si at summen av kreftene som skal virke på den andre klossen der, det må være lik 2 ganger F. Siden den har dobbelt så stor masse, så må kraften være dobbelt så stor for at den skal bli for å få samme akselerasjonen. Ok, det vil si at hvis vi igjen tenker på den klossen der da, summen av kreftene skal være 2 ganger F. Vi har en kraft som virker mot venstre, som er F. Da må vi ha en kraft som virker mot høyre, som blir 3 ganger F. Nå er det altså en kraft F som virker på den lille klossen, og en totalkraft 2F som virker på den store klossen. Og kraften til høyre da, på den store klossen, den kan være 3 ganger F, og F max er 10 newton. Da blir det 3 ganger 10 newton, og C er riktig svar. Så er det en oppgave som handler om stråling, og den er litt sånn, ja, tricky, men vi skal ta formen litt først. Hvis vi aller først, så tror jeg vi skal ta oss og regne om denne her til Kelvin, 60 grader Celsius, pluss 273, da havner vi på 333 Kelvin. Det er viktig at vi regner i absolutt temperatur når vi tenker stråling og varmeutstråling. Og vi vet at den totale luminositeten, eller totale strålingen fra et legeme, den er like sigma ganger T oppe til fjerde ganger arealet. Og så skjer det at vi får et nytt areal på den nye ovnen. Hvis vi sier at det er da A-merket da, og A-merket det skal være bare halvparten av den opprinnelige A-en, så den A-en reduseres til det halve. Det betyr at den nye temperaturen, det vil si den nye temperaturen oppe i fjerde, den må være dobbelt så stor som den gamle temperaturen oppe i fjerde. Altså, det leddet der blir halvparten så stort, da må det leddet der bli dobbelt så stort for å få den samme strålingen fra, den samme varmestrålingen fra ovnen. Så kan vi gjøre forskjellige ting her. Vi kan jo for eksempel skrive at T-merket, den nye temperaturen oppe i fjerde, delt på T oppe i fjerde, skal være lik 2. Og så må vi ta fjerde rot på begge sider, og da ser vi at T-merket delt på T skal være lik fjerde rot av 2. Og fjerde rot av 2, det er 1,19 eller 1,189 eller sånt nå. Vi tar med alle sifferne på kalkulatoren, så går det bra. Altså, det vil si at hvis temperaturen øker med 1,19, altså det vil si øker med 19%, hvis vi multipliserer temperaturen med 1,19, så vil det leddet T fjerde bli dobbelt så stort. Ok, 333 Kelvin ganger 1,19, det er, har jeg på en jukselapp her, ja. Tja, blir det 400 da. 400 Kelvin, og det vil si at temperaturen da er lik 123 grader Celsius. Og da er det A som er riktig svar. Oppgave 8. Her har vi en spiker med lengde 10 cm. Vi ser hvordan jeg har tenkt dette her. Vi skal prøve å tegne spikeren. Her er spikeren. Den er 10 cm lang. Og så er det en trebit her som den spikeren skal inn i. I utgangspunktet så har den spikeren en hastighet V. Det betyr at den har en kinetisk energi.
Og så kan vi tegne et kraftdiagram her, hvis vi tenker oss da kraften her på y-aksen, den kraften F som virker fra klossen her og på spikeren. Den kraften den blir større og større jo lengre spikeren kommer inn i klossen. Så altså, vi ser for oss nå at vi har x-aksen her, det er inntrengingen, og klossen den skal gå fra, hvis vi tenker nå, her, når, hvis altså, spikerhuet helt her ute på x lik 0, så er kraften 0, og så øker kraften proporsjonalt med inntrengingen, for det står, ja, det står kraften R, F har jeg skrevet, vi skal egentlig bruke R. Sånn, så står det at R er lik K ganger x, det vil si at vi har en proporsjonal funksjon, og kan tegne en rett linje på den måten der, ja, så vil det rett blende ikke, men ok. Det er for x lik 0,1 meter. Og da har vi en kraft her borte på y-aksen, som er da 8,0 ganger 10 i fjerde newton per meter, ganger 0,1 meter, og det blir da 8 ganger 10 i tredje, eller 8 kilonewton. Så den verdien vi har der oppe, det er da 8,0 kilonewton. Og så skal vi prøve å finne da hvor mye energi går det med til å går det med for å få spikeren inn, eller sagt på en annen måte, hvor stort arbeid er det klossen gjør på spikeren? For det som skjer da, det at klossen skal bremse ned spikeren, det vil si at den gjør et arbeid på spikeren, og spikeren mister den kinetiske energien. Så vi kan tenke at vi regner ut det arealet her, fordi at arbeid, vi starter her oppe, arbeid er lik kraft ganger strekning, og kraften den varierer, men det er ganske lett å regne ut av det arealet som blir kraft ganger strekning, fordi arealet, det er den trekanten der, og det blir altså 8,0 kilonewton ganger strekningen som er 0,1 meter, delt på 2. Det er altså et areal, og det blir riktig målenhet. Newton ganger meter er joule. 8 kilonewton ganger 0,1 meter blir 800 newton delt på 2. Det er 800 newton meter delt på 2, og det blir 400 joule. Og da kan vi tenke oss at det arbeidet der som klossen gjør på spikeren, det er like stort som den kinetiske energien spikeren hadde før den traff klossen. Ja, nå tror jeg skal snu formelen på huet for å få den riktige vei. Jeg bytter om på de to der, ja. Det går bra, altså at en halv mv i andre, for det er formelen for kinetisk energi, skal være lik 400 joule. Og den kan vi løse. V i andre skal være lik, eller 400 joule og ganger 2, for at den ganger halv der, og så deler på massen som er 0, ja, da juksa jeg litt og skrev tallet først, men 0,016 kilogram. V i andre er det, og så tar vi rota på begge sider og finner ut at V er lik 2,2 ganger 10 opphøyd i andre meter per sekund. Det er farten spikeren må ha, så 220 meter i sekundet. Det er en ganske stor hastighet det. Altså, det vil jo si noe sånt som borti 800 kilometer i timen. Høres ikke så helt ulogisk ut at spikeren må ha så stor fart for å trenge helt inn i klossen. Det var oppgave 8. Vi ser det er enda en oppgave her. Kanskje. Her er det en elektrisk krets, og så er det en spenning her på en på U lik 0,8 volt, og R her som er 0,8 ohm. Og så har vi en lyspære, og den lyspæra den har ikke en lineær sammenheng mellom U og V, men det er gitt her en spenning som funksjon av strøm. Og så er spørsmålet da, hvor stor er spenningen, hva er spenningen over lyspæra? Tar tilbake til vi får kretsen igjen. Det vi ser her nå er at spenningsfallet over lyspæra, UL, det kan vi sette opp en formel for. Fordi at hvis vi bruker K
Kirchhoffs lov, så vet vi at summen av spenningsfall rundt kretsen skal være null, eller sagt på en annen måte. Den spenningen som løfter opp, den skal være lik de to spenningene som tar det ned. Altså 0,8 volt, spenningen der, skal være summen av spenningsfallet over motstanden og over lampa. Eller sagt på enda en måte. Ja, vi kan ta det sånn. Den U, den skal være lik spenningsfallet over lampa pluss spenningsfallet over den motstanden. Så er det spenningen over lampa vi ute etter, derfor setter vi den på venstre side. Altså UL er lik UR minus U. Og så bruker vi Ohms lov på UR, altså U er lik R gange I, R ganger I minus U. Og nå ser vi at her har vi plutselig ligningen for en rett linje, og hvis vi setter inn tala, nå ble det litt feil i, skal vi se. Ja, feil i fortegnene mine her, men det går bra. Det skal være negativt fortegn foran den, og positivt foran den, på samme måten der. Sånn. Altså at UL skal være lik minus 0,8 ohm ganger strømmen I, pluss 0,8 volt. Og den rette linjen altså, den har et skjæringspunkt med Y-aksen i 0,8 volt. Vi bare finner det der. Det skal bli der. Og så har den et stigningstall på 0,8, det vil si at når vi går en verdi bortover, så skal vi ha gått 0,8 verdi innover, det vil si at vi havner opp her. Nå skal jeg prøve å tegne inn en rett linje på dette, hvis jeg får til det. Den rette linjen skal starte der. Oi. Og så skal den slutte der. Det blir kanskje ikke helt nøyaktig gjennom, men sånn, omtrent. Det vil si at vi har et skjæringspunkt der, og den spenningsverdien vi har der er omtrent der. Og det er 0,2, 0,25, 0,3 der. Det vil si at U over lampa, den er ca. 0,34 volt. Der har vi beregnet den. Ok, da har vi gjort ferdig hele fysikk-OL-oppgaven.